Hei, da skal jeg bruke opp malingen fra ballongbildet, og ja, noen har kanskje sett at kameraet har blitt lavere. Det er rett og slett, det må stå sånn fordi at ballongmaleriet ligger bak der til tørk da. Men det gjør ikke noe, jeg håper dere ser bedre. Bare følg mitt eget råd. Skaff deg en større beholder til den til underlaget, eller fargen som skal være ensfarget. For gjett hva jeg skal lage. En bølge til. Den fargerike bølgen blir den. Sagt det før, kan si det igjen. Mulig jeg har brukt for mye maling. Vi får se. Ok, fargerik bølge. Brukt opp restemaling fra ballongbildet. Tenker jeg skal la dette tørke før jeg helt ser hva jeg syns. Det er fine farger da. Inspirasjonen henger der.
Ok, fargerik bølge. Brukt opp restemaling fra ballongbildet. Tenker jeg skal la dette tørke før jeg helt ser hva jeg syns. Det er fine farger da. Inspirasjonen henger der.